Først träffa Marie och även för en tjej. Vi tänkte vi skulle få lov oss, men fattern han sa nej. Och i fingrarna tynga den jama där, jag skyar som en pest. För du och du har samma far, och då blir det incest. Så träffa på Huline, vi styrar runt ett år. Men så var typ på kyrken, det kunde inte han nå för. När hennes mor så fattern, så gick hon ner i knä. För Line och jag var sösken, det var skjut och det var det. Anita och Karina, Siv och Berit och Anneli. Och hundre andra damer måtte han bare la gå forbi. Forfatteren han kjente jo mødran, og talen hans var klar. Da kan du ikke gifte med, for dere er samme far. Det samme skjedde meg gang på gang, til slutt så ga jeg opp. Hver gang jeg møtte en snert med, kom fatteren og sa stopp. Når sexliv hadde jeg ikke, jeg trodde jeg skulle bli sprø. Så jeg gikk hjem til morsan og spurte hva jeg skulle gjøre. Modern hun sindig og sa det ganske greit. At far din en horebok er noe som alle vet. Om han sier han far til dem, så det neppe tvil. Men din far han ikke, så gift deg med hvem du vil. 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 Så gift deg med hvem du vil.